Du da? Eller? Det går fint. Ja. Har du møtt noen spennende mennesker, eller? Nei, jeg har vært på date. Du har vært på date? Vært på date. Det var skikkelig dritt. Så det skal jeg ikke gjøre igjen. Det er enda mye bedre å dra på byen når jeg er drita full. Heller, det er der man finner dem, vet du. Ja. Så du var det smarte smart i går? Nei, jeg var det smarte i går, ja. Ok. Nei, uff, det er ikke sånn. Jeg er helt... Jeg kommer nok til å være her for meg selv. Du er gift, ja. Jeg regner med det. Er du lykkelig? Ja. Skal dere være sammen for alltid? Ja. Så fint. Så fint. Det skal vi jo. Ja. Vi er ikke lesbiske, men vi skal være sammen for alltid. Sånn, det sier jeg. Ikke spy nå, du har en spy-taxi, skjønner du. Ellers så tisser hun på seg. Det er så jævlig utskilt. Og så må jeg ordne opp i alt og betale bøter, og sånn er det alltid.